det var så jævlig bra fordi at jeg kom jo rett fra taxfree, sant? Så jeg hadde jo med meg 100 røyk og liksom god stemning inn I studio, og så han var jeg hadde jo tenkt at kanskje vi ikke skulle røyke og liksom drikke under innspillingen, litt sånn Okay. Ja, ja. Så det ble ikke noe ut av? Nei, nei, altså vi gikk jo ned og tok oss en sigg innimellom, men det var veldig lite. Too long, can't just get enough.